medan Simon gonger upp, så skal det lyse atter at i kveld luttaga Dorit og Simon av møtene, og i andre kveld luttager Dorit av kvinnemøtene her i Ebenezer. Og nu kommer Simon Marshall til vel, Simon. Takk. Som kommer lykke at si hvor han og han vi kommer til talen. Ja, god morgen. Det godt at være her. Vi gleder oss nøysene til å være her i kveld. Og i kveld så får vi til å si, som Rikard har sagt, det synder om akkurat arbeid i Bretlandet, men vi bor i Førjen i 20 år, men vi får i Førjen i 1955, så det 25 år siden. Så det gonger ikke så vel som det første nå som det gjør det ganske ta. Så jeg virkelig tacksam for Rikard for å tolke for meg i morgen. It's a pleasure. Thank you. Ja, så vi arbeider for SEM, som et fellesskap i Bretlandet og i Europa som stående samkommer. Men som vi sier, vi får ta oss sinte meg rundt det i kveld. Men i morgen så får vi til å lese Psalm 16. Psalm 16. Synes du tog med å lese det? Så, ja. Psalm 16. Songur etter David. Varvait meg god, tu jeg søker meg sjølv ter. Jeg sier vi Herren, tu erst Herre min, jeg har ikke gått utan te. Hine høylov som i landen og tei hine dyr som jeg har alla glede mine ui. Mengar sørger rama tei ui velja seg ærar, jeg offrer ikke drikke offer tørra av blåe og teg ikke navn tørra av varanar. Herren pastren ui mer lutaist, han bikar mot, to heldur lutu munnen oppe. Mer lutaist luftsal og pastor, ja, arvor som lukar mer vel. Jeg skal lova Herren som vær rådgjøvare mun, luka nottina minna nøyre munne med omtja. Jeg har alltid Herren for eia. Han vi høyre li munna, jeg vidjust ikkje. Tog gledes hjertan mot, han mun råper av frøye. Ta så holdt mot, skal ta byggva trygt, tog tu skal ikkje djeva deia rujtjen og salmøyna, tu skal ikkje leta hin heilaja tøyen sutja råd, tu kunngjørst mer ved lufsens, for i asjan tøyne gleden fullkommen, lufsela vi høyre hånd tøyna og i atlar år. It's been a strange few months for us all, I think. Tar senast månader har vi løkne for okken athaldige. COVID has changed so many of the things that we were used to. Det sånne brøtt av tog som vi er vant ved årsak av korona. And I have found the Psalms have been very important during this time. Og jeg har kjent det så løs at salmaner har haft en særlig tutning i hese tøyen, i senast tøyen. The Psalms have been a source of comfort. Og salmaner har vært en trøstar kjelta. And also of strength, I think. Og eisne givet styrke. And Psalm 16 is one of those psalms that does that very well. Og Salmer 16 en av hesen salmene som gjør hetta av en særlig hatt. It helps us to place ourselves in the right context. Og som seder okkur sjálvi i den rette sammenhengen. It reminds us where true security is to be found. Og minner okkur av hver vid få hver ut hans sanne trygglagen It reminds us what safety and what security mean to God's people. Og hver ut trygt og omsorgan for Guds folk merker. And the psalm starts with David crying out to God for protection. Salmeren byrjar vi at David råpar til Gud verje. We're not told what the situation is that David is in. Vi kjenner ikke omstøvnar som David ui her beint. And I think that's a good thing. Og jeg halte at det godt.
because it means we can use this psalm in any situation. Tog ta merker vi kunne bruka henda salmen under all omstøv. We can use it any time where we feel insecure. Og vi kunne bruka han til alla tøyer ta vi sjálv føl okkum ótrygg. When we feel perhaps a little bit vulnerable. Og ta vi kjennast ta såleis at vi avvirkelig etla ja. Perhaps even a little bit afraid. Og kanskje eisnes in the benjen. The writer's protection, David's protection, is because I take refuge in you. Verjan tja David, tja kongen, ui hesun at han leita ser sjål tja ter, som han stender. David knows where protection is to be found. Og David visste hver ui hentan verjan var at finna. In God and God alone. Ui gode og gode eina. But what does it actually mean for us to take refuge in God? Men hver merkje det så for okkon, hettar at leita okkon, eller søkja okkon sjål tja gode. It can be quite an easy thing for us to say, Det kan være latt tja okkona sia. but perhaps a little bit more difficult for us to define. Det kan være latt a sia, men det kan være mer torsvart at lysa just hva hetta merkje. David helps us in this Og David hjelper okkon ui heson, because he gives us 3 statements which explain what it means to take refuge in God. Det har kjevit 3 min utsøknun som lysa hva hetta merkje at søkja seg sjål tja gode. They are 3 commitments that David makes. Og det trutjar halkaner, etla tru lyfter som David gjer. And if we wish to truly take refuge in God, Og vi verlega vilja søkja okkon sjål tja gode, then these promises are the same ones that we need så to make. hese lyftene til som vi leser her. So David starts by saying, I say to the Lord, you are my God. Så salmen byrjar vi at David sier vi Herran, tu erst Herre min. Now that's fairly understandable, I think, for all of us. Ta latt skildet til okkon. One of the things that we have to do if we wish to take refuge in God, Eitt av tog som vi må gjøre om vi skulle søkja okkon sjål tja gode, that is to accept that God exists så må vi godtaga at god and that protection is to be found in him. og at verja a finna tja hon. And if David had stopped there, we would say, yes, that's fine. Okay, let's go on to the next. Og om David bare var stekkaur her, og så sier, ok, lad oss fer vujar til det nasta, But he goes further. men han heldur fram, He says, apart from you, I have no good thing. og han sier, jeg have ikke godt utan til. Apart from you, I have no good thing. Utan til have jeg ikke godt. I'm going to suggest that's quite a strong statement to make. Og jeg vil halda at dette en sterk utsøkn, jeg sier, I wonder how many of us here this morning can truly say that. og hvordan jeg av okkon her i morgen kunne av hjärsta, eller av sånn sier hetta, Can we honestly before God say that apart from him we have no good thing? kunne vi ærlige sier vi okkon sjálve, og utan til have jeg ikke godt. Not other relationships, Ikke under samband, not possessions, ikke nega som vi eia, not jobs, ikke arbeid, not qualifications, ikke utbyggvirkene som vi have, no other good thing except God. ikke anna godt utan god. This is what the first commandment is all about. Hette det som det første bøy handlar om. Where God has said, you shall have no other gods before me. Da god sier at de skulle må ongan annan god hava enn meg, And I expect that all of us here know that. og jeg råkner at alt her vidt at dette. And in our heads, in our minds, we agree to it. Og i sinne okkara vi samt i hesson. The question is whether we truly live it. Spurningen om vi er sånn noen livet hetta. It's important because if we think of other things as good, Hette jo tutning til at om vi halte at her andre ting, andre vidskifter som go, then those things can very soon begin to challenge the supremacy of God.
Så kunne hese tingene kjøtt byrja at komma inn I stedet for Gud som den største. There is a danger that they take God off of his throne. Og vanten at de kunne ta Gud av tronene her som han øye. And then it's in those things that we begin to take refuge. Og så var det I tøymon tingene at vi leit eller søkje okkur sjálv. We might seek security in our house or our work. Vi kunne leita etter veri eller trygt I huset okkara eller I arbeid okkara. Instead of in God alone. I stedet for at vi god eina. We might seek security in family and friends. Og vi søkja tryggleika I familie og vinnon. Instead of in God alone. Heldur enn vi god I eina. And I think this is at least part of what Jesus himself meant. Og I halde hette negativ som Jesus sjálfur meinti vi. When he said that the greatest commandment is to love God with absolutely everything that we are. Da han sier at vi skulle elska Gud vi öllun og ta meina vi öllun tui som vi hava. And so we have to ask ourselves, how do we know if we hold something else as good? Og så kan vi spyrja okkur sjálfur, hvordan vita vi at det ikke okkurs anna som vi halda vera gott og komme stein fyr. I think sometimes we just have to be totally honest with ourselves and with God. Og ta skulle vi vera pura ærlig, bæði I fyrir okkur sjálfun og I fyrir gode. And perhaps even now we need to think about our lives. Og eisne nu at vi tok som liv okkara. And we need to ask ourselves, what is it that I cannot do without? Og vi kan spyrja okkur sjálfur, hva det som jeg ikke kan klara meg fyrir utan? What in your life is there that you would say, if that went, everything would end? Hva det I livet tøynun som du sier, hvis det ikke var, så hei jeg ikke kunna klara meg. Because if there's something like that, Så det okkur tøylukt, then I suggest that that thing has taken the place of God. så vil jeg halda at det hever tidsi plossu fra gode. I have no other good thing, Jeg har David says. ikke annet godt utan til. And that needs to be what we say and live by as well. Og til det som vi må sia og liva vi sjálv. And so David then goes on to the second thing that he commits to. Og så kommer David til det nasta som han hever lova. He says, I say of the holy people who are in the land, they are the noble ones in whom is all my delight. In verse 3. Hine heiløve som I landen tei I hine dyre som I har alla glede mine ui. You'll remember that after Jesus had said that the greatest commandment is to love God with everything that we are, Vi minnast at Jesus sagt at vi skulle elska Herren Gud vi öllum tøy som vi hava. he then goes on to say that the second commandment is to love our neighbor as ourselves. Så heldur Jesus fram og sier at nasta boi at vi skulle elska nast okkar som okkar sjálve. David is bringing a similar idea here. Og David kjem vi nokre luknandi herbeint. But I wonder how many of us can truly say what David says. Og hvordan nekva okkon kunne verilig sia til som David sier her. Not that we sort of we get on with our brothers and sisters in Christ, Ikke til vi klarer å liva sammen vi brødre og syster okkara, but they are our delight. men at hei og glede okkara. Do we delight in the people of God? Gledast vi og sammen vi bøtten Guds. Would those who don't know Jesus look at us and say, there are people who delight in each other? Kunne de som ikke kjenner Jesus sia okkon til det sutt okkon at hese gledast ui kvarjen øre. Because we may say that we love each other, Så vi kan sia at vi elskar kvann annan, but quite often our actions speak louder than our words. men ofte det så leis at gjernar til okkon tåse herrar enn årene. We argue with each other, don't we? Vi klandrast, ja visst det, We fall out. og vi vera fornærmai, And sometimes we even do that publicly. og vi kvart gjerra det allment. One of the things I think that Facebook has been a real problem with is exactly that. Vi hadde en trobløk vi Facebook just det. Facebook and Twitter, where Christians argue with each other in public in front of non-Christians. Her vi bæja Facebook og Twitter tryggvande klandrast
för egen eller för timen som kunde läsa här som inte tryckvande. And what they see is people who do not delight in each Och det other. sådär människor som inte glädjas i kvarnör. But if we are truly to take refuge in God, Men om vi verkligen skulle söka oss själv till Gode, then one of the things that we have to do is to love God's people. så må vi älska Guds folk. If we don't do that, Hvis vi ikke gjør det, then it's not surprising that our Christian lives may be a little bit rocky on occasions. så det ikke undrast over at okkara kristna liv til tøyer kan være sin avstøvust. And we were reminded right at the beginning of our service this morning that we should be sharing the good news of Jesus. Og vi var mynta å byrja vi her i morgen, at vi skulle deila til gode tøyene om Jesus. But why would anyone be interested Hvor skulle nægar haft ahua, if all we do is argue with each other? hvis det eneste vi gjør at vi klandrast vi kon annan. Jesus said, "They will know that you are my disciples Jesus sier at de skulle vite at tid lærersvenner møyner, because you love one another." tøy at tid eska kon annan. So that's two positive statements that David makes. Så her tver jælligar utsøkner som David kommer vi. I will love God, Jeg skal eska god, I will love his people. jeg skal eska folk hansara, And the third statement that David makes takes us back to the first. og han sier utsøkner som David kommer vi, hon løyrer akkurat atle til det første. And he places it this time in a negative way. Nå kommer han og sier det av en neilig han hatt, He says, "I will not worship other gods." og han sier at jeg skal ikke tilby ærar godar. So why does he repeat that same idea? Så hvor ender teker han hese her som hugsanna? I think it is to truly emphasize how important this is. Jeg halde at det for å legge dent av hvordan stor han tutning hette hev. Not only that we have to say God is our God, Vi skulle ikke bare si at God god okkara, but we have to specifically say, "I will have no other gods." men vi skulle eisne sia greit at jeg vil ikke ha nægran annan god, Because actually it is possible for us to try to follow more than one. tog det møylig okkna fylkja mer enn einon. It's very easy for us to begin to knock God off of his throne. Det så lett til okkon at vi køyra god borster av tronen og i liv okkara. We can say we won't, but in fact we often do. Vi kunne si at vi gjør det ikke, men verilagen at vi ofta gjør det. Dorrit and I used to work at Tilsley College with Glow in Motherwell. Dorrit vi arbeidde i Glow og i Motherwell, og i Tilsley College. And if you were my students now, I would get you to do something. Og hvis tid var nærmengene til mer nå, så har jeg finnet ikke noe gjørs næga. You'd take out a piece of paper and a pen, De skulle tidja et papir og penn, and I would ask you to write down what gods you pour out offerings to. og de skulle skriva nyer What gods you pour Oh, ja, offerings ja. out to. Og jeg vil haft til å skriva nyer papir hver godar til som to offrar drittjeoffer til. Don't worry, I'm not going to ask you to do Jeg that, skal ikke gjøre det, and I'm not going to take it in for marking later. og jeg skal ikke tage det inn og gjøre til kun skossmål attana. But it is something which we should seriously consider. Men til næga som vi øye hukse om alvarslige, Do we, as God's people, truly worship God, det såleis at vi som folk Guds verilige tilbya god, or do we worship the same gods as the people around? etla tilbya vi som godar som de som vi livet mittlen gjøre. Do we worship the gods of success? Tilbya vi goden for å få framgång, etla suksess, The gods of power, og ta goden som eider makt, money, og peninger, possessions, og okner, beauty, vekerløyge, sex, sex, self-fulfillment? og til at vi skulle oppfylla okkara ønsker. They're the gods of our day, Det godaner i det, and actually they're the same as the gods of David's day. og det sånne godaner som var av Davids av døven. In those times they may have had different names, Ta i tøyene hadde der andre navn, and there may have been wooden and stone og statues ta var in buildings, gjørd ur steine og ur vie,
But these gods remain today, Men hese godane tar så mye det, and they are still a threat to the people of God. og framvegis en hettan for Guds folk. So if we truly wish to take refuge in God, Så om vi verilig vil søke okkon sjálv til Gode, we have to commit ourselves to not following the gods around. så må vi halka okkon, eller vi må eller vi må ta en avgjør at vi skulle ikke fylgja hinn og goden. So three things that David says we need, that taking refuge in God actually means. Så det her tre virkjøter som David sier nei og for at vi skulle kunne søke okkon sjálv til honom. But what's the result of being in the protection of God? Men hva så urslidig av at vi i verje og i sjålen til Gode? David talks about that in verses 5 to 8. Og David tåsar hetta i versen 5-8. These are the results of being kept safe by God. Og det urslidig av at vi vart til Gode og i sjålen Guds. He says he has a delightful inheritance. Og han sier at han hever en oknarlut, eller en lufsalan lut, And this isn't about money. og hette ikke pengar, This is about God himself. hette Gud sjálva. God himself as David's inheritance. Gud sjálver luter, eller arva luter David, And because of this, David says that he will praise God. og av hesen det David sier at jeg skal lova Herren. So if we're truly seeking refuge in God, Om vi verilig søker okkon sjálv til Gode, we will praise him. så færa vi at lova hon. In a sense, it's not something that we choose to do later on. Det ikke nekka som vi velger at gjøre settene, It's something which comes naturally out of the thanksgiving that we have. det nekka som kommer pura naturlig at han har vi da takka hon. Truly seeking refuge in God leads us to worship. At vi verilig søker okkon sjálv til Gode, leier til at vi lova hon. It's a little bit like night following day. Det og notten som kommer at denne dagen. But then, of course, David recognizes that seeking refuge in God is not something that happens only once. Men David staffester eisne at hetta at søkja seg sjálv til Gode ikke nekka som bare hender til ene ferien. He knows it's something which has to be a daily, regular experience. Men at det nekka som færa fram reglelige og daglige. So No. So in verse 8 he says, I keep my eyes always on the Lord. Og han sier i vers 8, jeg har alltid Herren for eia. Not sometime when I was 15 and I came to faith, Ikke at ta gjør det da jeg var 15 år, da jeg kom til trygg, which is a good thing, som godt. but I continue to do it today. Men at eisne halde av fram og gjør det i det eisne, A daily seeking of refuge in God and God alone. at vi daglige søker okkon sjål til Gode og Gode i eina. But then David goes even further. Men David heldur fram, He looks beyond the present and begins to see the future. og han vender seg nå fra nutøyne og hygger fram etter, And what he sees is a future where death has no power. og han ser en framtøy her som degen ånga kraft, ikke vald hever. Where joy in the presence of God, Her det glede og nærvær Guds, which is the result of seeking shelter with God, som et urslit av at søgja seg sjálv tja Gode, that joy will be his experience forever. og hendan glede skal være oppleving hans og i allar aver. That is our expectation as well. Det eisende ta som vi vanta, The expectation of all of those who seek shelter in God. og det ta som alt de vanta, som hava sagt seg sjálv tja Gode. Something which we will all know and experience. Nega som vi skulle komme at oppleva. And so I wonder whether that fills you with joy as it obviously fills David with joy. Så det såleis at det fyller til vi glede, og så til gjør det til David. Because we can look forward to that time. Så vi kunne suttja fram til tøyina, And we can look forward because of one person. og vi kunne hitja fram etter orsaka av en person. For the person who has already been through this.
Ein som langt hever vært jøkken alt The dette. one who has already fulfilled what David is talking about here. Ein som langt har oppfyllt det som David tåsar her. So in verse 10, David could be talking about anyone who is faithful. Og i vers 20 kunne David tåsa ein og kvann som trofaster, He could be talking about all of those who are God's people. og han kunne tåsa alt de som var Guds folk. But quite specifically, we see one, don't we? Men det ein særlig som vi trutje i hesson versen. Rickard read from Hebrews chapter 1 earlier this morning. Vi lauser ur Hebreabrand kapittel 1 fyrir morgon, And when we read on in that book, og tar vi lesa vujar ur Hebreabrand, we have that wonderful phrase, så har vi det her underfulle setningen, we see Jesus. vi sutja Jesus. We see Jesus. Vi sutja Jesus. And that's who we see in this verse 10. Og det han som vi sutja her i vers 20. The one who is described at least twice in the New Testament as the firstborn from the dead. Han hesen som minst tværfinnar i Nudja testamentet verir kallar han fyrst føddi av en frumborn av tøymon deg. The one who has gone ahead of us, in front of us. Han som færen frammanfyr okkom, The one whose experience in conquering death will be ours. og han som hever oppleva er sikra deianon, som okkara. And this actually brings us back to the idea of who is truly on the throne. Og til løyre okkom aftur til hvor det som verilig av tronene. In Revelation 1 and verse 5, Og i åpenberingen kapittel 1 og vers 5, we read that Jesus is the firstborn from the dead and ruler of the kings of the earth. her leser vi at Jesus Kristus han den frumborne av tøymon deg, og at han skal lese det opp. Hinnom frumborne av hinnom deg, og herren iver kongen gjerrenar, Paul says something very similar in the letter to Colossae. og Paulus sier nega luknande i brevnen til Kolosse. In other words, Jesus is where he deserves to be. Vi øren åren Jesus her som han oppebor av Jesus is where he has to be. og Jesus her som han øyra vera. He is on the throne. Han av tronen. He has conquered death, Han sikra deianon, and he is glorified, seated at the right hand of the majesty on high. og han dordregjørder, og han sitter vid høyre sui og hattiknaren her. That throne that David has warned us we should not put other gods upon. Han tronen som David avverar okkne møter at seta negran annan i stegen fyr. That is the throne where Jesus sits. Til han tronen som Jesus sitter av. Death is conquered. Deien sikraver, Christ is victorious. og Kristus hins sikrande, Our future as God's people is certain. og okkara framtøy og Guds folks framtøy tryggja. That is true security. Det sanner tryggleidje, That is truly to know shelter. og det av sånn kjenna sjål. Amen. Amen. Takk for det. Takk for det, Simon. Vi takkar for det, og takkar tikkun som hava lytt av nettnon, Herren sikten tikkun. Vi skulle enda på en god fær. Takk for det. At du sjål okkara, du lut okkara, du frels okkara. Du alt ui ödlun, og du fyller alt i ödlun. Hjelp okkun hendan det, kvann det og liv okkara. Jeg søgja det, og søgja onkur sjål til det her. Takk for bådskapen i morgon. Sikna han til okkun som var her, og at de som lydde av. Vi letja okkun her, og vi letja land og folk okkara. Vi hendur tøynar og takka til her i Jesu navn. Amen. Så kommer Ottmar hevana lysing. Bara på en dag vi færa kvart til slutt, så har vi en stort kunder i samband vi Teenite. Teenite er et tiltak som har vært jøgne kvar her i Ebenezer.
Og det en honoløta for de yngre, ganske tøymen som 13 til 15, 16 år gammel. Og de kommer sammen frutjakvöld, hona seg, har noe spøl sammen, en andakt, en drekkamon, og kan det være vi finner på å grilla eller gjøre noen pizza. Men derfor så byrja at det nå kommande frutjakvöld, og vi sitter tøyene av fra klokkan 8 til klokkan 20. Kan være drevere sindre ut, hvis det hona seg vel. Og hvis det onker som hova hjelpa til i Heson, kom og si mer fra et land Marie. Vi har bruk for hjelp, men det øyelig uformelt og ikke særlig bunte. Men vi regner så for å hava det anna først frutjakvöld, en honaløta for tøymen som 13, 15, 16 år gammel. Så hvis de kjenner noen som sin aldre noen, bød, nombød, så det hjertelig velkommen, og vi begynner nå frutjakvöldet klokkan 8. Takk for det.